Hejsan hejsan folkens och hjärtligt välkommen tillbaka till en ny Overwatch unboxing, lootbox unboxing video. Jag har såklart köpt mig någon lootboxes i förbindelse med Summer Games och det ska vi öppna och se om vi får något kul. Ska vara helt ärlig, jag har inte varit inne och googlat eller checkat ut några vilket typ skin vi kan få, men jag hoppas det är någon kul. Så vi tar oss och prövar lyckan och hoppar rätt in i det. Jag fick en gratis, köpte 24, så vi har väl 25 totalt. Så la oss öppna första och se vad vi får. Ja, det var inte. Vi fick gold, inte så intressant. Jag satsar i alla fall på att jag ska få en legendary i löper den boxöppningen. Så jag hoppar någon av summer skinna är kul så att vi får en. Okej, nästa. Once again gold. Gold är alltid grejt att ha det. Det är en del en skin som är på salg så vi kan köpa oss. Vi hoppar och sätter bara på nästa. Vi dröjer inte ut tiden. Och fick vi... den sprayen har jag inte sett för. Inte något speciellt med den egentligen heller. Vi går på nästa. Let's go! Kom igen. Nej. Ska jag vara uheldig på en sån boxöppning? Jag plejer ikke å være det. Jeg plejer å være veldig, veldig heldig når det gjelder de her. Vi tar neste. Jeg gidder ikke å se på de her sprays alt det grannet. Det er kjedelig. Vi skal ha skins. Det er det eneste vi skal ha. Road. Et eller annet. Den der var litt kul. Vi bruker den. La oss gå på neste. Nå. Oi. Wow. 2 i 1. 2 legendary i 1. Vi må se på. Vad jet fick vi? Och så fick vi denna. Så denna här är ju tydligt att den är för Summer Edition. Otroligt kul. Jag spelar en god del Soldier. Så heldig med den. Den här är väl absolut inte för Summer Edition. Men det är 2 legendary i en pakke. Absolut värt det. Vi tar og går på neste. Vi skal ta quit på denne her, så jeg husker når jeg skal inn i game at jeg får testet det skinnet. Skikkelig, det er en skikkelig grillkar, rett og slett. Grill Soldier. La oss gå på neste. La oss se om vi kan være mer heldige. Se, en gul. Og vi fikk... Wow. Selek K. Der har vi Lucy Ball. Okej, vi är på tre legendary. Låt oss gå på nästa. Maybe. Inte något här. Den har jag faktiskt inte sett för. Litt stil i den här faktiskt. Red Mercy. Den var faktiskt lite kul, syns det. Den är ju epic då, så why not? Vi har 17 boxar igen, så vi får bara hoppa i gång. Så ikke videoen blir sånn veldig, veldig lang. Skal vi se. Første skinnet til han her. Jeg har ikke spilt han. Jeg har ikke unlocket noe skin til han. Vi går på neste. Wow. Åh, jeg trodde det var to til. Men se her. Sombra Summer Skin. Den var litt snasen, akkurat den der, altså. Jeg tror vi må ta og equippe den. Så har vi den. Rett og slett litt snasen. Veldig bra. Vi får også en haug med gold. Vi er oppe i 4550, så det er veldig bra. Forløpig føler jeg at det er verdt det. Jeg vet ikke hvordan sjansen er på å få det her, egentlig. De har jo endret litt. Så skriv igjen i kommentarfeltet. Hva dere mener om det, om dere eventuelt har fått mye. Vi går på neste. Let's go! More gold. Ok, men vi er på 4 legendaries så langt. 4 legendary, ikke sant? Stemmer ikke det? Ta neste. Ikke noe her. Gold. Vi kommer til å få mye gold til slutt, altså. Uten tvil. Ok, kom igjen nå. Nei, jeg kunne tenkt å fått noe til Reaper. Jeg vet ikke om det kom til et summer skin til Reaper i hele tatt. Det må jeg sjekke opp.
Det hadde vært utrolig kult å få. Kom igjen, next one. Vi får en epic i hvert fall. Genie. Nei, det var en highlight. Highlight intro. Det er ikke så verst den her heller. Spiller ikke Genie egentlig i det hele tatt noe særlig. Fikk også et enda et Mercy skin. Vi kjører på. Vi kjører på. Her har jeg to igjen. Nei, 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 nei. Tulletøys. Voiceline. Ok. Let's go. Another epic. Og det var en emote, selvfølgelig. De her er gamle og kjente, egentlig. Spryen her. Jeg er veldig dårlig på enable sprys. Jeg bruker det jo så å si aldri. Så det er bare helt random å gjøre det. Vi tar neste. Kom igjen. Men den her har jeg faktisk hatt lyst på. Den her er dritkul. Den her er dritkul til Reaper. Så vi skal ta og sette den på. Time to kill. Jeg liker den. Neste. Og flere legendaries nå også. Det begynner å minke her. Men jeg er fornøyd med fire. Jeg er absolutt fornøyd med fire stykk. Forløpig. Vi går videre. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Jeg vet ikke om jeg klarer å gi oss siste her. Er den her ny? Tracer. Ikke sett den før. Jeg tror det er da mye nytt her, sånn som ikke jeg vet. Mye jeg ikke har sett. La oss kjøre på. Og kom igjen. Yay. Der fikk vi summerskinnet til Tracer. Utrolig kult. Jeg liker de summerskinnene her. Nice. Da var vi oppe i fem legendary. La oss ta neste. Vi har fem bokser igjen. Kom igjen. We might be lucky. Another epic emote. Hvordan ser den ut? Ja, sint gorilla. Denne her er ikke så verst. Jeg skal ta og klippe den. Fire bokser igjen. Kom igjen. Come on, come on, come on, come on, come on. More gold. Vi er oppe i 4008. Ikke noe særlig. Kjør neste. Vi er veldig snart i mål her, men jeg er absolutt fornøyd med 4 legendaries. Absolutt. Enda med gold. Ekstremt med gold nå da. Skin til Hanzo. Et spesielt skin. To bokser igjen, folkens. To bokser igjen. Let's go. Det kan, det skjer ikke at vi får den sjette. Det skjer ikke. Ikke noe spesielt her. Bare litt emotes og litt sånn. Siste boks. Nei. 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 Da fikk vi icons og sprays og ting og tang. Det var egentlig det. Men jeg er fornøyd. Jeg er absolutt fornøyd med fem legendaries på 25 bokser. Det er helt greit. Kunne vært mye mer uheldig enn for duplicates og så videre, men det fikk jeg ikke. Så, utrolig nice, utrolig nice. Jeg gleder meg til å gå inn og spille på det her. Jeg har ikke vært så veldig aktiv på Overwatch i det siste, men jeg håper å ta opp igjen spillingen en god del fremover nå. På livestream, rett og slett. Så, jeg vil bare si tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Legg igjen en kommentar, eller en like hvis du likte videoen. Skriv igjen om dere ønsker flere sånne type unboxing-videoer, der vi har sett unboxe, lootboxes eller et eller annet sånt in-game i spill, så setter jeg veldig stor pris på det. Men med det så sier jeg ha det bra, folkens. Kos dere.